Vi bare lurte på det sånn med en gang. Vi tenkte vi skulle spare det til lufta, da, her vi sitter. Hvem tror du er eldst av brødrene Arnesen her? Oi, oi, oi. Når du ser på oss, Altså, den her er ganske vanskelig. at det er så gøy. Men kan jeg spørre om det er mye aldersforskjell, eller er dere ganske jevn? 4 år da. 4 år, ja. Ok, ja, men det er jo faktisk litt. Det skal jo være mulig å se. Ja, hvem har best skjeggvekst? Da tipper jeg du helst. Jeg? Ja, Ja, men det er riktig. damn. Ja. Jeg håpet egentlig at det skulle bli meg, for det har vært en sånn tendens til at folk tror det. Ja, En men tendens er det noen som har gjettet på det? Ja, jeg var jo besøkte Erlend i Volda i våres, I studietida mi der. og da var det flere som lurte på om jeg var storebror eller lillebror da. Og det synes jeg var veldig rart, fordi på lørdag nå så ble jeg 30. Jeg begynner å føle meg gammel, og han er jo bare 25. Så, men jeg synes det er et positivt da. 26. Ja. Blir 26, ja. Jeg synes det bare er hyggelig da, at folk tror at jeg kanskje er i midten av 20-åra. Ja, men altså, ta det som en kompliment. Man skal ikke spørre om en kvinnes alder, men hvor gammel er du igjen? Jeg har jo egentlig søkt opp dette i dag. Du skal få gjett. Nei, vent! Jo. Da ble du satt på pidestallen. Rett i retur. Nei! Jo, men jeg gjetter. Ja, Jo, men jeg er klart jeg gjetter. Hvis jeg er 26, og du er jo da snart 30, 29. Ja, 2 dager unna. Men jeg tror at du er yngre. Jeg tror nesten at du kan være yngre enn meg, fordi jeg har blitt så sjokka om dagen når jeg ser på reality og sånn, og så ser jeg, wow, nå har jeg blitt gammel, for nå er de yngre enn meg. Du har jo noen årstall og sånn på introen din. Nei, men ikke noe juksing her nå. Nei, men jeg har bare sånn, når hun var 17 så deltok hun der, og når hun var 14 så gjorde hun det, og skjønner du? Nei, men jeg gjetter på 23, 24, 25. 25. Jeg er 25. Gud, så du hvordan jeg bare snek meg oppover Ja. med den intense øyekontakten. Det som er tøft, det er at du er her, og nå skal vi ta en liten introduksjon. Vi skal ikke bare sitte her og prate om alder. Da hun bare var 14 år, så signerte Nora Emilie Nakken, eller Nakken? Nakken. Nakken? Ja. Ok, Nakken. Nora Emilie Nakken signerte da med sitt første modellbyrå. Og når hun ble 17 år så deltok hun i Miss Norway og nådde finalen. Ingen seier det året, men 5 år senere så gikk det rett til topps Miss Norway 2021. Og da ble hun sendt til Miss Universe i Israel samme året, hvor Nora da var Norges håp. Og det var vel 500 mil kanskje som benka seg foran TV-skjermene. Ja, noe sånt. Ja. Jeg tror det samme. Det er helt sykt. For å se på deg og de andre deltakerne. Og du har også da vært med i realityshowet Good Luck Guys nå nettopp på Prime. Det går kanskje nå, eller er Det kommer en ny sesong snart. Ja, men første sesongen der var du med, Nora, og det skal vi også selvfølgelig komme tilbake til. Men helt først her nå, velkommen hit til oss, Nora Emilie Nakken. Tusen takk for det. Du bare stepper innom sånn, du kommer jo med kofferten her, rett fra Gardermoen. Yes. En liten tur til Oslo, og så er det til USA om et par dager. Stemmer. På lørdag allerede. Så bare noen få dager her i Oslo, så rett til USA. Men også den prioriteringen med å komme innom brødrene Arnesen, den setter vi pris på da. Ja, men hvordan kan jeg ikke komme hit da? Herlighet. Superkoselig. Men er det sånn livet ditt er? Er det jetsetter-liv? Fra det ene storbyen til den andre? Altså den sommeren her de siste månedene har stått på hodet, faktisk. Det har vært latterlig mye reising. Og hver gang jeg tenker, ok, nå skal jeg roe litt, og så skal jeg bare ta en måned hjemme i Norge eller et eller annet, så kommer det et eller annet, og det er jo ikke veldig vanskelig å jobbe. Så da sitter man på fly igjen, plutselig. Så. Men hva er det går i? Hva er det du reiser rundt til? Hvordan er det dagene ruller av gårde? Det er veldig mye forskjellig som jeg har vært og reist på i det siste. Alt ifra at jeg har studert i Boston i sommer, og ja, faktisk. Sommerskole? Sommerskole i Boston. Nei, wow! Yes. Hva slags linje? Egentlig entreprenørskap, hvordan de gjør det i USA da. Vi driver og starter noe businessgreier, og jeg studerer jo master i tillegg på entreprenørskap. Så vi studerte egentlig det. Og i tillegg reising på litt jobboppdrag og forskjellig. Så. Nylig Milano. Nylig Milano. Vant en pris. Det gjorde jeg. Beste modell eller noe? Yes, det stemmer det. Jeg vant faktisk en pris for beste modell, ja. Ut av hele 39 show. Wow. Og jeg forventet jo ikke den prisen i det hele tatt. Ikke visste at de skulle ha noen kåringer heller på den måten. Ja, hva hadde du gjort da? Du hadde da gått catwalk for et merke eller noe sånt? Ja, jeg gikk totalt 9 show under Milano Fashion Week, så
Ja, Også, egentlig. men hvor mange modeller er det til sammen på disse 39 showene? 45-50, tror jeg. Ja. En plass mellom der. Og så velger de ut den som de synes har gjort det best i løpet av sine show? Ja, totalt det sitter en jury der på totalt 5 stykker, tror jeg, som sitter og gir poengsummer og vurderer egentlig hver modell når man går. Så Da må du egentlig bare, Fantastisk. du må ta oss med til det øyeblikket hvor du da blir ropt opp og får beskjed om at du er den beste modellen på denne prestisjefylte. Til og med jeg har hørt om den der uka der. ikke verst. Nei, jeg lå jo egentlig på gulvet, for jeg var jo dødsferdig etter 3 dager med show. Så jeg lå på backstage og bare på telefonen, holdt på å snappe med folk, og bare var sånn, vi har kommet oss gjennom de 3 dagene her. Og så kommer det bort en som jobber på crew, og bare sånn, du er nødt til å kle på deg. Jeg bare sånn, ok. For jeg lå jo bare i sånn kimono som vi hadde fått. Og så kler jeg jo bare på meg noen klær, da, og bare sånn, ja, ok, greit, vi skal sikkert begynne å pakke sammen og dra ut herfra snart. Og så kommer det en stylist litt senere og bare sånn, du må kle på deg noe ordentlig klær, liksom. Jeg bare, ok, hva skjer nå? Og så kommer jeg og tar tak i meg og bare drar meg bort til rett bak der vi går på scenen, egentlig. Og bare ta på dette her fra en stylist og designer. Og så får jeg et par sko og bare sånn, ok, hva skjer nå? Og jeg hadde jo nesten ikke kneppet en kjolen engang, og så sier de til meg at du skal opp på scenen, liksom. Jeg bare, Så jeg står der med sko sånn halvveis på, og folk bare, kom igjen, du må kjappe deg, liksom, du skal opp nå. Og så hører jeg dem rope opp navnet mitt, og alt skjer jo på italiensk, så jeg skjønner jo ikke en dritt av hva de egentlig sier for noe, for jeg snakker jo ikke italiensk i det hele tatt. Nora Emilie Nakken. Ja, typ noe sånt. Så jeg dødsstressa og springer opp dit og bare, ok, hva skjer nå? Og så får jeg prisen, og så står det beste modell på den. Jeg bare, wow. Du visste egentlig ikke hva du vant før du hadde prisen i hånda? Nei, egentlig ikke. Jo, men hvordan går det an? Du kan jo ikke bare kaste deg ut på scenen der. Nei, altså, jeg har vært borti det her en gang i Dubai også, når jeg gikk et show der, og så fikk en pris. For da skjedde typ det samme. Jeg skjønte ikke hva de sa i det hele tatt. Og fordi jeg ikke snakker språket, og det er veldig mye av det her møtet i modellbransjen egentlig. Fordi at man snakker ikke samme språk. Så det er mye Google Translate og mye sånn halvveis engelsk her og der, men ja. Så sånn går det. Ja, det var jo en grei beskjed å få på scenen der. Var det masse folk som sto og så på da? Det var masse folk. Det var det. Og min far i salen nå, som Oi. ble med meg til Milano i år. Første gang han er med på show. Så jævlig stas at han var der. Hvordan er han? Er han liksom en sånn staut trønder, eller litt jeg prøver bare å finne ut av hvor du kommer fra. Det var på en sånn måte. Nei, fotballpappa. absolutt ikke. Han er sånn fotball er no go for hans del. Pappa er egentlig veldig tilbaketrukket. Veldig sånn sitter og fomler med sitt eget, egentlig. Jeg bare litt den typen. Ja, Så- han har ikke vært modell selv. Nei, han har nok ikke det. Jeg tror ikke du hadde fått han ut på scenen, altså. Det er ikke han du har det fra. Jeg tror nok ikke det. Men dette er spennende, for nå kommer vi litt inn på det. Vi er nødt til Det er mye her vi må ta tak i som skjer nå om dagen. Vi hører jo du får priser og virker som at du virkelig er populær ute i den store modellbransjen. Men vi må skru klokka tilbake og reise tilbake til nettopp kanskje oppveksten da, med mor og far. Kanskje da du starta som 14-åring med dette modellbyrået i Trondheim. Yes. Velg et transportmiddel, det har vi gjort med alle gjestene våre. Du må nesten ta og velge et transportmiddel som du bruker mye, eller kanskje en bil du husker fra opp igjennom, eller liksom. Det her er det perfekte spørsmålet. Ja, hvordan skal vi komme oss tilbake igjen til deg som 14-åring? Da sitter alle vi tre på en lyserosa Vespa med hvitt sete. Ja. Er det sant? Yes, det gjør vi. Jeg vet ikke om det er plass til oss, men Og jo da, jeg har kjørt mange en tur på den Vespaen med 3 personer, så det går, tro meg. Du har en rosa Vespa? Du, det var drømmen min, konfirmasjonen min. Alle mine konfirmasjonspenger gikk til å kjøpe en rosa Vespa. oi. Så De er så dyre også. de er det. Men det var drømmen min. Det var den største drømmen i mitt liv, å eie en rosa Vespa. Det er kanskje de råeste. Det er akkurat den. Det er jo sånn tempo. En sånn moped-tempo. Det hadde jeg lyst på. Men Vespa, ja, jeg har sett en film om Vespaene til og med. Såpass, ja. Ja, og den må du se. Ja. Ja, om sånn Vestes når det startet, for det er svært i Italia. Ikke verst. Ja, det skal jeg sjekke ut. Ja, det skal. Men denne filmen som vi nå skal komme oss tilbake til, da, som kalles Livet ditt, Ja. skal vi ta og kjøre tilbake på en Vespa. Mhm. Hvor er det modellkarrieren, og hvor er det dette her starter hen da? Sammen med farsan og moderne, eller? Ja, altså jeg tror egentlig det hele startet for min del at jeg gikk på ballett, da jeg var veldig ung. Parté, parti, poto, Ja, nesten. nesten veldig nært. Parti. Jo, ja, men jeg hadde ballett jeg, på videregående.
Seriøst? Ja, jeg gikk sånn der, i motsetning til broderen som gikk idrett. Ja. Ja. Så gikk jeg kunst og litt drama og jeg gikk musikk da. Da hadde vi Såpass. ballett, og da lærte jeg noe sånn første posisjon, andre posisjon, tredje posisjon, fjerde posisjon. Ja, men det er jo riktig det. Ja. Det er jo akkurat det der. Altså, Wow. hør, og jeg så jo ut som en kråke. Nei. Hvor lenge holdt du på det? Nei, det var jo bare noen timer vi hadde med ballett. Men jeg tror det er mer interessant å høre om når du gikk fra ballett til modellbransjen. Ja, Yes. Hvordan skjedde det? Det hele skjedde med at jeg hadde bare veldig lyst til å starte med modellbransjen og komme inn i det. Så jeg sendte rett og slett en mail til et modellbyrå og spurte hallo, kan dere ta meg inn? Og så fikk jeg egentlig muligheten til å komme på et møte da, med dem for å ta litt mål og litt forskjellig. Så jeg turet av sted. Og det var midt i skoletida. Jeg hadde ikke sagt det til mamma og pappa og ingenting, fordi jeg tenkte at de kommer kanskje ikke til å supporte det her. Men her var du 14? Jeg var 14, ja. Så vidt laget meg en mailadresse før jeg begynte å sende mail. Så Skulka du? jeg skulka. Og læreren min spurte meg, hva skal du for noe? Og jeg var sånn, nei, jeg skal på et møte. Jeg bare ingen 14-åring drar på et møte. Jeg var sånn, ja. Så jeg sa det til hun, og hun prøvde å fraråde meg hele bransjen og alt sammen, og sa, nei, ikke gjør det her. Jeg bare, jo, jeg skal gjøre det her. Så jeg drar. Og jeg dro. Og fikk kontrakten. Oi! Så, ja, der startet alt for min del. De så et potensiale der, de som du var hos. Jeg håper nå det. Kontrakten ble signert i alle fall. Men du måtte ha noe med foreldrene dine i den prosessen med å skrive kontrakt og sånn, regner jeg med? Yes, det måtte jeg. Så jeg måtte hjem til mor da og overtale hun. Hvordan reagerte hun da? Ikke veldig fornøyd. Nei. Så hun var veldig på at nei, jeg tror ikke det her er en god idé. Men jeg var fast bestemt på at det her skulle jeg, og sånn ble det. Ja, fordi i hverken far eller mor har noen gang vært inne i dette modellyrket. Nei, ingen av dem. Ikke noe har du søsken? Ja, lillesøster. Ja, ikke noe modell der heller? Nei, egentlig ikke. Hun har ikke interessen for det heller. Det er så spennende at du på en måte bare kom på det her av deg selv. Ja, Hvor er det du vokser opp? Er det i Trondheim, eller? Trondheim, ja. Ja. Så jeg vokste opp, eller første årene var midt i sentrum, og så flyttet vi det regnes som sentrum den dag i dag, men litt utenfor sentrum da. Så, ja. Ja, også, ok, så litt ganske sånn trygg, vanlig trøndersk oppvekst med trøndersodd på bordet. Yes. Ikke så mye trøndershots, men ellers sånt, ja. Ja, trøndersodd, ja. Ja. Ja, det er fryktelig godt. Men ok, så jeg skjønner, så dette her kom liksom fra intet, og så når du da signerte den kontrakten, litt sånn skeptiske foreldre, hva er det datteren vår her Begir seg ut på. Yes. Hva er det som foregår? Hvordan gikk åra framover da etter det? Og det, kanskje på skolen òg, det var litt sånn utradisjonelt valg. Ja, det var det. Jeg fikk en del spørsmål. Det var sånn, egentlig mest for at folk ville gjøre det samme. Og litt sånn, hvordan fikk du til det der? Jeg bare, nei, jeg bare sendte mail, så bare prøv det dere også, liksom. Alle sendte mail. I don't know om folk sendte, men ja. Men du får jo, når foreldrene dine liksom advarer deg, når læreren din advarer deg, ble du noen gang skeptisk, eller du bare nekta å høre på de som advarte? Etter hvert, eller altså det gikk veldig bra i starten. Mamma sto ved min side og passet på at alt gikk greit. Hun var med på alle shoots, hun flydde rundt med meg og var en supermor med alt. Men etter hvert så ble det jo jeg jo 18 år. Og da gikk det jo rett til helvete når jeg begynte å reise alene. Nei. Jo. Så da hadde jeg et par ubehagelige opplevelser. Aldri at det gikk på en måte for langt, men det er veldig mange fotografer i den bransjen. Nå skal ikke jeg trash-talke bransjen her, altså, men det finnes en bakside av medaljen her også. Så ja. Ja, har du lyst til å gå inn på det, liksom? Fordi det høres jo ut som at du opplevde noe tidlig her, da. Ja, jeg reiste til Stockholm, og så har jeg egentlig aldri sagt det her høyt foran, hva skal jeg si, eller til mange som kjenner meg, eller for å si, men aldri liksom ut til folk på en måte der. Men ja. Nei, det får du bare bestemme selv om du vil, da. Ja, kan ta del av det i alle fall. Ja. Det er jo Brødrene Arnesen, det Vi er jo... liker folk som åpner opp. Ja. Jo, men det er veldig spennende å høre om. Ja. Så når jeg var 18, så begynte jeg å reise litt alene, og hadde en tur til Stockholm med en fotograf som er veldig anerkjent borti der, som også hadde vært i Norge og skjutet her en del, og jeg tenkte sånn, snakket med foreldrene mine, og alt var greit. Så kommer jeg dit, og viste seg at nei, han der hadde en helt annen tanke om bransjen, og hvordan du skal komme deg opp og frem. Og vi alle skjønner hva som ligger i det. Så ja, men 18 år gamle meg var bare sånn, det skjer ikke. Og da er vi inne i MeToo-segmentet, eller? Det er vi, 100%. Men hva gjør du som 18-åring da, når du møter han? Du skulle vel jobbe med han i Stockholm da? Jeg skulle jobbe med han i Stockholm. Skulle ned. Og dro dit og møtte han? Ja, helt alene.
Ja, dette er skummelt, ass. Hvordan var det for deg når du oppdaget at han åpenbart hadde andre hensikter? Du, altså, jeg har det i meg å bli irritert, for jeg skjønte ikke at bransjen var sånn. Jeg hadde jo alltid vært skånet. Jeg hadde hørt at det liksom folk i utlandet, USA, bla bla, at det var sånn det funket. Men jeg trodde ikke det kom til å skje med meg. Så jeg bare tenkte, ok, det her er en av, ja. Så jeg tenkte, det skjer faen ikke med meg, ass. Så Du bare ble forbanna? Jeg ble forbanna. Men du klarte du det i situasjonen? Fordi det var ikke sånn at han begynte liksom at han tok på deg Ja da, eller noe sånt? det gikk så langt, faktisk. Mm. Så han begynte å ta på meg og var liksom sånn der, og jeg bare, nei. Så Klarte du å komme deg unna? jeg klarte å komme meg unna. Så han booka nye flybilletter til meg dagen etterpå. Så ja. En angrende synder, eller? Han fyren? Ja, eller bare han angret ikke, liksom? Han bare ville Han tror ha deg på et jeg... fly tilbake til Norge? Nei, jeg insisterte på at jeg skulle tilbake. Ja. Så, ja. Men allikevel, altså... Jeg tror han angret veldig. Og han sendte meg en melding også og skrev unnskyld, liksom. Og at han hadde tråkket over en strek. Ja, tydeligvis. Så- Ja, jeg tipper han var vant til at Jeg tror han det. fikk det som han ville, liksom. Det tror jeg også, absolutt. Det viser jo hvordan bransjen kan være, da. Hvis man ikke setter Og du var bare 18 år? 18 år, ja. Herregud. Ja, for en hard vei inn på en måte nå som 18-åring, og du skal inn og fortsette med det her, da. Sant? Fytt rakkeren, men tydeligvis da, så har du jo noe med deg, da, som at du er sterk, og det at du blir sint, at ikke du blir paralysert av det, på en måte. Det skal mye til å få meg sint, altså. Veldig mye. Men når jeg først blir sint, da blir jeg sint. Overgrep, Ja. der går grensen. Der går grensa. Ja. Da blir Jo, jeg pissed. Så, ja. Men fortsatte det her, var det en sånn tendens når du kom inn som 18-åring? For det her føler jeg er sånn, litt sånn stereotypisk, det man kan tenke at når man kommer inn som ung, Ja, pen, inn i bransjen, helt ny, du har jo lyst til å klatre, ikke sant? du har det. Det er sant. Og så var det Altså- litt hardt, da. Det er litt hardt, og du møter flere sånne situasjoner hvor folk prøver på sånne her type ting. Og man skjønner at det er noe sånt som skjer i bransjen, og det er fotografen som forteller rett til trynet ditt at hvis du skal lykkes, og jeg skal hjelpe deg, så må du ligge med meg, liksom. Og jeg bare, no, det skjer faktisk ikke. Shit, altså. For nå er du jo 18, du har vært på modelloppdrag i Stockholm, som var virkelig av den skremmende typen. Komme deg vekk fra han. For det første, tok du og sa fra til noen, eller ringte du til noen, eller var du bare redd for på en måte din egen reise? Reaksjonen min oppi alt det her var at jeg sendte mail til byrået mitt og skrev at jeg melder meg ut. Den bransjen jeg blir for tøff, rett og slett. Og hun var vel litt sånn, er du sikker på det? Er du sikker på at det her er riktig valg for din del nå? Jeg bare ja. Så jeg dro hjem. Da var jeg så på stund på den tida også, og bare sletta det jeg hadde bilder av, og bare sånn, ok, jeg trenger en pause fra det her. Og gjorde det, og tenkte at vi får se om noen år, når jeg eventuelt kommer tilbake. Ja. Så, Men når du da får du ikke lyst til å bare gi opp når du er 18, og får den der rett i fleisen, tenke, åja, faen, er det sånn det er? Jeg tror jeg heller drar tilbake til Trøndelag og starter på skolen og eller noe sånt. starte på skolen. For min del så oppi det hele så tenkte jeg, ok, greit, hvis jeg ikke kan jobbe med, for jeg tenkte her var liksom sånn skandinavisk stil, selv om jeg hørte at det skjedde en del i USA også. Så fikk jeg tilbud om en svær modellkontrakt med et byrå i London. Så, men ja, og da man egentlig nesten, hva skal jeg si, kontrakten lå så å si på bordet, og jeg var sånn, wow, shit, skal jeg virkelig signere med det byrået her? Men så fikk jeg mail noen dager etterpå, hvor det stod at vi har kikket på målene dine, og du er for stor rundt hoftene. Rundt hoftene? Ja, og at jeg måtte ned, jeg husker ikke om det er 6-8 centimeter, eller noe sånt rundt hoftene. Skrev de det tilbake til deg? 68 centimeter. 6-8 centimeter, ja, rundt hoftene. Og Jeg var ganske mye større da. Og, større. Ja, for du er jo ikke stor på noen som helst måte. Nei, så det der endte jo med at jeg begynte å gå ned i vekt. Så, ja. Så det er veldig hard start på Det er det. modellkarrieren som 18 og så videre, fordi da ble det her et problem for deg, da, akkurat det der om at man skal være bra nok og passe akkurat inn i de målene som bransjen da ville at du skulle være. Yes. Altså, bransjestandarden på hoftemål er maks 90 centimeter, og det er ganske tynt. Så, Fortsatt er det sånn? ja, hvis du skal signe med byrå, så er det helst at du må være under 90 rundt hoftene. Hvordan var det her for 18 år gamle deg da? Jeg tok det ikke så veldig pent, så det endte med at jeg raste ned veldig mye vekt, 26 kilo, og jeg ble alt for tynn i lang tid. Og så igjen da, det som er litt positivt med akkurat det her, er at jeg fikk jo ikke kontrakten da heller, for da var jeg for tynn.
Ja. Ja, så Var det bransjen som hadde snudd, eller var det bare at det hadde blitt da var hadde jeg så gått for tynn at det var langt, uansvarlig av folk Ja. å signere meg. Og jeg kunne ikke, eller hva skal jeg si, jobbe jeg hadde planlagt Hvor mye veier du her da, på det tidspunktet her. på det tidspunktet her? Ja? Jeg veide 38, Å, fy. Og hvor høy er du? 1,70. Men da- Shit, ass. Hvordan var det? Hvordan som med Da mor- har du vel, beklager, men da har du vel en spiseforstyrrelse da, eller? Altså, jeg likte aldri å kalle det en spiseforstyrrelse, for min del. Mer at jeg hadde, hva skal jeg si, et strikt kosthold og ja, sånn der. Og fortsatt så sliter jeg litt med å definere meg selv som syk, fordi at jeg føler at det er veldig vanskelig å skulle sette meg selv i den båsen med spiseforstyrrelse. Mm. Men når jeg ser på det ettertid, det vil kanskje være litt naivt av meg å si at jeg ikke hadde. Men samtidig så Mor og far og familien og sånn på den tida her, da? veldig fortvilet. Ja. Veldig. Mor har jo vært en støttespiller av en annen verden, og hun har jo stått med ved min side fra dagen til den dag i dag. Og hjulpet meg, og hjulpet meg, og hjulpet meg. Og hun har vært helt fantastisk. Så hun har vært en virkelig god person å ha hatt med. Det er godt å ha moderen. Ja, veldig godt å ha moderen. Hun løfter meg opp. For det var jo Dette er jo Jeg hører jo liksom at vi kommer oss til en bedre tid. Vi gjør det. Men det er jo greit på en måte å bare få etablert at det var litt sånn her på starten. Ja. Jeg skal ikke legge skjul på det. Hvor lenge var det så tøft da? Det her pågikk i noen år, gjorde det. Så jeg var veldig tynn veldig lenge. Og sykehuset ble koblet på etter hvert, med blodprøver hele tiden, for å se at jeg ikke manglet noe. Det sykeste av alt, jeg manglet aldri noe. Fordi at jeg sluttet aldri å spise. Jeg spiste bare hele tiden. Hvor mange år er du når du signerer med det nye byrået? Jeg er vel 21, kanskje. Ja, Så jeg hadde vel 1,5 år, hvor jeg ikke 2 år. Ja. Mm. Begynner det å gå bedre da, fra du er 21? Da går det bedre, absolutt. Og jeg finner ut at modellbransjen kanskje skal ta en break der og gå over til missebransjen. Oi! Yes! Er det forskjellige bransjer da? Det er veldig forskjellig, for i missebransjen så kan det være større, og du er på en måte ikke bare en kleshenger. Du får litt den stemmen da, til at du kan snakke om med noen ting i forhold til modellbransjen, hvor alle ber deg bare holde kjeft, egentlig. Så ikke si det her, bla bla bla, hvis som skjer bak kulissene. Missebransjen, stikk motsatt. Der skal du si alt. Kan jeg spørre hvordan du kom deg ut av de åra der som var skikkelig harde, hvor moderen var med og støtta, og det virker som at du måtte ta noe grep da, for å komme deg litt sånn tilbake igjen. Ja, altså jeg brukte jo ganske lang tid på det, og etter hvert så ble jeg jo litt redd for å legge på meg igjen også, for jeg var redd for å legge på meg for fort, så at jeg liksom gikk rett tilbake igjen og tenkte sånn, for jeg tenkte, ok, hvis jeg legger på meg gradvis, kanskje jeg bare kommer til et punkt hvor det funker, alt da, egentlig. For alt med modellbransjen er på en måte sunn nok, og jeg tror det bare var en gradvis vending tilbake, egentlig, hvor jeg bare tok tilbake litt kontrollen og Begynte å spise litt mer, kanskje? Ut og spise litt mer. Ja, så det kom seg, og du tar jo da et valg da, og hvordan var det du oppdaget missekonkurranseverdenen? Altså, det var bare en kombinasjon på en måte av det jeg likte i modellbransjen. I tillegg så hadde du på en måte det jeg likte med, eller ikke likt med modellbransjen i tillegg, som var det der lokket du må legge på alt da. Og så muligheten til å i tillegg kunne legge til litt catwalk og missewalk, som da er en veldig annerledes type walk enn modellwalk. Modellwalk er bare sånn at du går rett frem og tilbake, og klærne er i fokus. Missebransjen så var det mer sånn, du kan smile, du kan gå med fine kjoler, du kan være litt mer sånn ut til folket. Du skal på en måte selge seg litt da, som produkt i stedet for klærne. Første gangen du da deltar i Miss, eller Frøken Norge, Ja. når er det da? Det er rundt tida når jeg er 18, er det? Og dette her drev jeg og leste opp, drev og gjorde litt research, og da kommer du til finalen, men sånn reisen fram til Frøken Norge, og at du er med der. Hvordan er det du kom inn i det? Altså Brødrene Arnesen kan ingenting om den verdenen her. Nei. Så tenkte jeg, det er som å møte to helt blanke ark her, altså. Ja, men ikke verst det. Altså, jeg tror på en måte bare jeg så de nydelige kjolene, de fine jentene som bare strålte så utrolig fint på scenen. Og så søkte jeg det opp litt på nett selv, og tenkte at wow, det her skal jeg en dag. Ja. Så en dag så skal jeg gå i Miss Universe, det skal skje. Så, ja. Så der satt du deg et veldig stort mål da. Ja. Og jeg tror på manifestering, så stod det så for meg bare sånn, ok, en dag. Så, ja. Men første gang du er med, så vinner du ikke. Nei, det gjør jeg ikke. Men var det en god opplevelse? Det var en veldig god opplevelse.
absolutt. Ta oss litt med til den konkurransen og den tida der. Da. Hva skjedde? I Norge så går det mye på poeng i tillegg, fra blant annet presse, og du må ha sponsorer, og så må du være god på catwalk, og du må være en god fotomodell, og forskjellig. Og så tror jeg var litt for genert den tida der, i tillegg. Så jeg torsa liksom ikke helt å gripe den der muligheten til å ut i media, og det å på en måte skulle virkelig yte alt på scenen, og sånn. Så var jeg veldig ung. Men si meg nå, hvordan er det der fungerer? Det er ulike sånne parametre, eller sånn, Ja, det er det. og i løpet av ganske lang tid, da? Det er vel 8 måneder, tror jeg. Du holder Så på du å jobber konkurrere. liksom med å bli Miss Norge i 8 måneder? Yes. Wow. Og da må du jobbe for å få sponsorer og være ute i media. Ja, og så får du poeng. Har du et team rundt deg som hjelper deg med dette her? Nei. Helt Jeg hadde ensam, ikke det. ok. Eller du kan lage ditt eget team med folk du vil jobbe sammen med. Så jeg gjorde det andre gangen da jeg var med. Og jobbet Ok. med. Og veldedighet. Og veldedighet. Ja, det er, Samle inn penger til veldedighet. Yes. Og grunnen til Eller at gjøre noe veldedig. Ok. jeg skal ikke le, men jeg føler at det er sånn midt i mitt hode, mest sånn fordomsfull, eller som man tenker på, er jo med missekonkurranser. At man står, og så er det noe sånn charity. Ja. Krig og fred, Ja. som alle sier. World peace. Yes. Ikke sant? Men det er også en bit man får poeng på, da. Ja, du får veldig lite poeng for det, fordi at vi lever i Norge, og altså, det der er, kan jeg kalle grønnvasking, dere skjønner. Det er bare sånn greie som er i utlandet. Men hvis du bruker det til, for det åpner mye muligheter, hvis du vinner i Norge, til å kunne holde på med en veldedighet. Og det gjør hun. Ja. Yes. Skal vi da til 2021? Da blir det 2021. Yes, og du er med i Miss Norge igjen. Heter det Frøken Norge, eller Miss Norge, eller Miss Norway? Miss Norway. Miss Norway. Frøken Norge var før det. Husker dere Mona Gruth? Yes. Ja. Var hun et forbilde? Eller hun er kanskje litt for gammel, eller? Du vet hva, jeg møtte henne en gang i virkeligheten, Wow. eller i Trondheim. Og da var jeg litt sånn, wow, der er hun. Så det sykeste av alt, hun visste til og med hvem jeg var. Jeg var sånn, wow, that's cool. Og til alle dere som hører på Brødrene Arnesen og ikke vet hvem Mona Gruth er, så er jo det den eneste som har vunnet denne World-varianten. Miss Universe Miss vant da. Universe, ja. Miss Universe. Eneste norske som har vunnet Miss Universe. Oh, yes. Og hun visste hvem du var. Ja, helt sikkert. Ja. Da var jeg litt sånn, ok, wow. Det har vært litt sånn her, wow, når jeg møtte henne, ja. Litt sånn, der står jeg faktisk. Så ja. Men tar oss med til 2021 da, når du deltar og vinner dette her. Men hvordan var konkurransen opp mot seieren? Vi tar Vespan. Rett til Litt 2021. av Vestfold. Akkurat da så jobbet jeg med en designer som vi reiste mye sammen, gjorde vi, for å få til presseoppslagene og sånn der. Så vi var jo blant annet på rett opp med Galdhøpiggen og skjuta, og vi hadde med pressen opp dit, og var på Røros, og vi for egentlig og fartet rundt overalt. Og det var i koronatida, så vi hadde jo god tid til å gjøre alt det her. Og det var dødsgøy. Utenom den ene, det er en gang jeg har vært på skjut og ikke klart å gjennomføre, og det var når vi var rett opp med Galdhøpiggen og på der. Ingen som sagt til meg, du, det er snø og storm og en isbre du skal krysse, før dere kommer frem til det vi skal skjute. Så vi må gå med sånn seler mellom og hele pakka. Jeg tenker bare, ja, gjør det her nå, ikke sant? Smil og bare kom deg opp den jævla fjelltoppen. Og jeg er ikke noe fjellgeite, så jeg er asfaltjente. Så vi havnet oppå der. Så det er mye rart vi var gjennom den tida der. Ja, ble det bilder? Ikke av meg. Stylisten måtte stille opp. Nei. Så ja. Så kan de klippe inn deg etterpå. Ja, jeg tror ikke jeg får til å klippe det greiene der helt. Jeg satt bare under jakka mi og bare, ok, det her, jeg klarer det faktisk ikke. Kom igjen om det. Så her hører jeg at for å liksom bli Miss Norway, da, så må du være kreativ. Ja, Komme deg rundt Galdhøpiggen. Blod, svette og tårer. blod, svette og tårer. Og sånn ble det. Og sånn ble det. Ja. Ta oss med til finaledagen. Dagen du vinner. Men var det så lett at det bare sklei av gårde? Nei, jeg skulle jo selvfølgelig møte på litt problemer der også. Så det som skjedde var at hun som skulle levere kjolen, ikke kom med kjolen. Og noen dager før så fikk jeg en melding på Instagram fra eller jeg snakket med en stund, som driver en kjolebutikk i Oslo. Og så sa jeg at når du møter på problemer på finaledagen med noen kjolegreier, så bare ring meg. Dette høres ut som et eventyr. Ja, det gjør det. Hører du det? Ja, veldig. Og hun sa når, ikke hvis. Ja, når det her går til helvete nå, så ringer du meg. Og jeg var sånn, det her fikser seg. Hun bare sånn, ja, ok, bra. Så den kjolen dukket jo aldri opp. Så jeg måtte jo ringe. Og bare sånn, hun bare, ja, jeg har en kjole
som jeg tenker på at kunne passet til det her. Hun hadde den kjolen klar ut til at du skulle ringe. Ja, det virket nesten sånn. Så hun visste akkurat hvilken kjole jeg skulle ha. Det var bare sånn, den henger opp her. Bare, ja. Og salongen hennes var jo stengt i Oslo. Så det endte med at mamma igjen, kom til lokalet der vi skulle ha finalen, og så heiv vi oss i en taxi sammen for å hente hun som har den kjolesalongen, og fikk hun med i taxien, og kjørte der, ja, og fikk åpnet butikken og prøvd på den kjolen, og den passet jo. Så, Wow. Så du sto egentlig på finaledagen uten kjole, du da? det gjorde jeg. Det samme. Ja, altså I den verdenen som du befinner deg i, og som du er i, det må jo være det verste. Noe av det. Ja. At I hvert fall når du har jobbet ræva av deg, og vært på fjelltopper, og vært ute i media, og virkelig stått på, og bare tenkt, nå skal det her gå, og så mangler du kjolen. Det er liksom den enkleste tingen å fikse. Det er kjole, liksom. Så, og det var grei farge på den, eller var det? ja, kjolen var dritfin. Altså, jeg var superfornøyd. Så det finnes Vi kan sikkert få kjole. opp noen bilder fra den finalen Hvis der. vi bare gjør sånn, for dere som nå ser på YouTube, eller på sosiale medier eller noe, Wow. der kom bildet. Jeg klarer ikke å se for meg hvordan Miss Norway fungerer på finaledagen. Er det Spektrum? Er det som The Voice-finalen, liksom? Vi hadde på åpen scene, stemmer det? Ja. Ja, i hvert fall en svær scene da, som vi er på, og så er alle finalistene der. Jeg tror vi var 17 i finalen. Og så skal vi gjennom hele showet, som vi har hatt koreografitrening på i dagene før. Og så, da har du liksom den standard, ikke sant? Swimwear, vanlig wear, treningstøy, aftenkjole. Hørebroderen, dette er standard. Ja, det her er standarden. Så hele pakka. Swimwear, fordi dere skal ut på walk-in, ikke sant? Yes. Og da er det ulike kategorier. Da skal dere ut i swimwear. Ja. Ja, og så sa du at det var noe... Sportswear. Ja. Sportswear, ja. Og så har du vanlig casual wear, og så har du aftenkjole, og så en kjole til. Aftenkjole, hvordan ser den ut? Det er den der fine, flotte kjolen. Er det Askepott? Det er Askepott. Ja. Det er akkurat det der. Askepott-kjole. Ja vel. Askepott! Oh, yes. Wow, ok. Ja, er ikke det med ballkjole? Ballkjole. Aftenkjole til er aftenen. ballkjole. Er aftenkjole det samme som ballkjole? Ja, ish. Åja. Jeg så for meg at aftenkjole var litt mer sånn lingerie. Åja, Du sier det la alle jenter på scenen det. Nei, men at man liksom slang på seg noe for å ta det med ro på Så når du har bedt damerne om å... Ta på seg aftenkjole, Kunne ikke du gått og tatt på deg så aftenkjole? kommer det med ballkjole, vet du. Ja, men da har jeg lært det da. Så du må bare gi oss litt sånn der miljøet. Hvor mange var det? 17? 17 mener vi var i 17 finalen. jenter bak på noe sånn backstage. Altså, som du alle merker driver- så klart litt sånn gnistninger her og der, men ikke noe sånn veldig. Men du kan sense det i lufta. Jeg ser Ja, for men meg- dere er jo konkurrenter. Jeg ser for meg en sånn amerikansk film, jeg, vet du. Jeg ser for meg liksom sånn skikkelig drama. Ja, jeg ser for meg en sånn film med Sandra Bullock. Hun ble vel sånn, gikk fra å være politi, og så gikk hun undercover på en sånn missekonkurranse. Har du sett den? Nei? Så kommer det en ny film. Du kommer til å... På slutten av episoden i dag så har du en lang liste med filmer! Ja, men det er bra. Den er fin. Husker ikke hva den heter. Men Askepott har du sett. Askepott her, Ja, altså. 3 nøtter til. Ja, hver jul. Ja. Hver eneste jul. Var du nervøs denne dagen? Altså, var det spennende? Når du nærmer deg liksom etter hvert, så skal du gi et panel eller noe sånt, da, som skal gi et svar på hvem er det som vinner. Ja, altså jeg skulle gjerne sagt at jeg var dritnervøs, men jeg tror bare jeg var, hva skal jeg si, nesten glad for at vi var på finaledagen den datoen vi var der. Fordi du jobber med det så lenge at du begynner å ha fått litt nok. Og det er litt sånn, ok, nå må den dagen snart komme, liksom. Så vi, ja, kommer i mål med det her. Og da er det noen som roper opp at du har vunnet. Det er det. Hvordan føltes det? Det føltes surrealistisk, egentlig. For jeg tenkte bare, ok, nå skal jeg faktisk til Miss Universe. Så, ja. Dæven. Vi skal ta den overgangen når godstoget har gått forbi. Du skjønner at den leiligheten her, Nora, her er det godstog som går forbi. Ikke verst. Neste gang du er gjest, så har vi store lokaler Ja, det er planen da. Ikke verst. Hvor ennå? på Aker Brygge. Aker Brygge. Er det Aker Brygge vi skal være på da? Der. Nå kan vi ta overgangen. Altså, de roper deg opp på anlegget. Det er du som har vunnet Miss Norway 2021. Og du går opp på høye hæler, helt sikkert. Ja. Ja, veldig hører det. Og så tar du imot prisen. Ja, Gjør det. du må få liksom malt disse bildene her. Ja, det som skjer da, altså tankene som går gjennom hodet mitt, er egentlig bare, shit, jeg skal til Miss Universe. Hva i helvete skjedde nå, liksom? Og så får jeg den krona på hodet, og sarsen på,
Og så, Sars? ja, det er den der missebåndet, det som går sånn Ja, skrutt det er en over sars, det. skuldra. Det heter sars. Sars. Sars, der har vi et nytt, det blir sånne nye begreper i ordboka vår i dag. Du vinner Miss Norway, og da begynner du å tenke med en gang på at wow, du skal til Miss Universe. Men hvordan er månedene fram mot det? Hva må du gjennom? Det er sinnssykt masse. Det er videoinnspillinger, det er bilder, det er intervju med presse, det er forberedelser, og du må lære deg å gå på høyre på et litt høyere nivå enn det i Norge. Så det er jævlig mye jobbing, egentlig. Og så må du jo ha en helt klar kampsak på det du står for. Fordi veldig mange tenker at Miss Universe handler om jenter som går og gjør det. Men hvis du kommer dit og tenker at det er alt, da ser man ganske dum ut når man kommer internasjonalt. Så jeg jobbet litt videre med kampsaken min, som var den mentale helse. Ja, du tok med deg den videre. Jeg tok med meg den videre, gjorde det. Kan man velge ny? Ja, altså du kan velge, så lenge du står for det, så kan du velge egentlig hva du vil. Ja. Så, Oi, og du lader opp da til, hvor var den? Det skulle være en? Israel. Israel var det, ja. Mm. Oi, du skal til Israel. Dette er nesten sånn jeg ser for meg Eurovision, jeg. Er det lenge etter Miss Norway at du drar til Miss Universe? Miss Universe var i desember, og Miss Norway var i august. Ja, så ikke så lenge da. Ikke så veldig lenge. Nei. Nei. Hvordan, så når det begynner å nærme seg Miss Universe, når er det du drar ned? Hva gjør du i forkant? Du drar ned og er der i nesten 3 uker i Israel. Så, men i forkant, altså jeg brukte veldig mye tid på den kampsaken min, og tenkte at jeg må jo være litt mer enn bare høye hæler nå. Så jeg startet en non-profit-butikk, som heter The Bear Buddy, og jobbet tett med Mental Helse Norge, eller Midt-Norge da. Og fikk nei fra dem 2 ganger først. Vi vil ikke jobbe med Miss-INT. No. Så 3. gangen, jeg sitter med igjen, jeg spurte, ja, men hallo, jeg vil jobbe med dere, liksom. Og fikk ja til slutt. Og kom inn i varmen med dem, og hadde en utrolig fin tid med dem, rett før avreise, egentlig. Hvor vi var og pakket julegaver med folk som ikke har så mye før jul, og vi pyntet juletre, og holdt foredrag, og snakket om alt det greiene her. Så det var virkelig en veldig, veldig fin opplevelse. De måtte bare komme litt forbi det fordommene. Ja, absolutt. For det er mye fordommer på det her i Norge. Har du møtt mye på veien, eller? Altså, man skjønner at folk tenker det på en måte. Sånn blond og, ja, ikke sant. Man skjønner at det skjer. Og man møter litt den der folk stiller et stort spørsmål når de sier sånn, ja, hva med Miss Universe, liksom? De er sånn, ok, så hva faen? Var det større i Norge før? For jeg husker liksom Mona Gruth som jeg har vært innom, Katrine Sørland, ble veldig store profiler, og jeg husker også at Miss Universe og sikkert Miss Norway sto på skjermen da jeg var guttunge. Men det er ikke så mye av det nå lenger. Nei, det sendes ikke på TV eller noe. Så, nei. Så ja, jeg tror det er ganske lite. Miljøet er vel veldig lite for det. Men nå skal du ut på den store scenen. Nå må du ta oss med. Det er 3 uker. Nå danner jeg meg et bilde igjen her. Og dere er på rene... Dette er folkehøyskole for viderekommende, altså. Japp, det føles sånn. Og så er det masse jenter fra hele verden. Ja, 89 ulike land, og det er veldig mye ulike kulturer. Sånn som bare det med kultur, det er jo... Ja. Men reisen i seg selv, når du kommer dit til Miss Universe, så booker egentlig samarbeidspartnerne til Miss Universe inn de jentene de vil ha. Både da presse og ulike modelloppdrag du skal gjøre og alt. Og så har du en sånn mami som passer på at du holder timeplanen din. Jeg er forbanna dårlig på tid, så hun der tror jeg var veldig fortvilet veldig mange ganger over meg, som bare aldri kom meg ut den døra til rett tid. Så skal du i møte med for eksempel presse da, og så sier de at du skal snakke om det her, og så skal du inn i green screen og sitte og snakke om et tema som du bare har fått kastet i fanget, og bare tenker at det er greit. Her må man bare prøve så godt man kan. Og så er det bilder, så vi var på mange lange turer og skjuta blant annet i Dødehavet. Der. Du har fått sett mye. Har det. I hvert fall de ukene der. Det bydd på mye opplevelser. Hvordan er miljøet der? Er det mye spisse albuer og... Ja, kanskje spissere. Nå kommer vi kanskje til litt... Det som er litt fun her nå, er at missejentene, de er overhøflige. Det er en helt annen... Det er falske, kanskje? Ja. Så du møter den der, I'm sorry. Så hvis du står typ på... Sånn som middag, ikke sant? Alle sammen skal legge på en porsjon middag. Så sånn, hvis noen går forbi deg, så sier de, I'm sorry. Det var sånn, no you're not, men ok. Så det, ja, folk sier I'm sorry hele tiden, liksom. Det er så veldig overhyggelig. Alle er så sorry. Ja. Men er det sånn... Er det sånn at den nordiske gjengen der oppe liksom holder sammen Norge, Sverige, Danmark, eller fikk du deg noen andre land du ble ekstra gode
venninne med? Jeg bodde jo med Danmark. Vi er Mm. 2000 duellerom, og hun og meg ble veldig gode venninner. Og i tillegg Sverige og Finland. Ja, så det Ja, ble en sånn så det ble nordisk det. allianse. Mm. Ja. Det ble det. Ok, og kan vi da spole fram? Jeg skjønner at her skjer det jo mye. Mm. Her er det liksom prepping og fra morgen til kveld. Ja. Og så kommer vel konkurransedagen. Ja, først har vi noe som heter prelim, som er rett og slett en, hva skal jeg si, kalle en finaledag hvor alle bare går. Og så kommer finalen senere. Men Ja. prelim er liksom den hovedseansen da, når man er med på det her. Hvor alle sammen skal på scenen. Du har liksom det standard, ikke sant? Du har kjole, du har aftenkjole. Ja. Og så har du swimwear, og så har du bare en vanlig kjole i tillegg. Og så har vi en dans vi skulle lære oss. En dans? En dans, ja. Hvilken Så- dans? Tok du hallingdans, eller? Nei, Nei. vi hadde sånn svært åpningsnummer, hadde vi, hvor alle jentene danser sammen. Og Ja, ok. Og da er det 500 millioner worldwide som ser på. For dette er svært! Det er det. Det er Men du- verdens tredje største show. Det er jo helt sykt egentlig når du tenker på det. Hva er det du har gjort? Tenkte du på det når du var der? Nei, eneste jeg tenkte på at det var jævlig mange kameraer, for du har liksom en hel rekke med kamera, så skal du se til det røde lyset. Så det er egentlig det eneste du ser fra scenen. Og folk da, i salen. Men det var jo korona i tillegg, så Ja. det var jo ikke så mye folk i salen heller. Ja, litt annen utgave, ja. Ja. Men allikevel, da. Mm. Altså, du tråkka deg ut der. Hvordan var det, da? Det føltes... Jeg hadde jo egentlig oppi hodet mitt sett for meg et helt annet sånn stageshow med litt andre poseringer enn hva jeg egentlig gjorde. Kom ut på scenen og tenkte bare, shit, for jeg fikk det over meg akkurat da jeg gikk ut. Jeg tenkte bare, herregud, hva gjør jeg nå, liksom? Og glemte hele showet mitt, og tenkte, jeg får bare gå etter beste evne akkurat nå. Og så smiler du liksom til dommerne, og Adriana Lima, blant annet, sitter i dommerpanelet. Oh. Og tenker jeg bare, herregud, nå skjer det. Og følelsen oppi hodet er egentlig bare, shit, her er vi. Men føler du sånn alt du drømte om da du gikk på ballett og da du var 14 år gammel? All comes down to this moment in Israel. Både ja og nei, på en måte. For når du er der, så er du på en måte så i det, og det føles nesten som en sånn prosess du har gått og på en måte havna i, hvis du skjønner. Men Ja, for det var jo det her du hadde drømt om. det var det jeg hadde drømt om, vet du. Tenk deg at du har gjort det du drømte om. Det er det ikke alle som har gjort. Det er sant. Så Nei, og Men hvordan utvikler konkurransen seg? For du vinner jo ikke Miss Nei. Universe, dessverre. Hvilken plassering får du til slutt? jeg fikk ikke plassering. Nei, Jeg gjorde ikke det. det er sånn som da du var med i Melodi Grand Prix Junior. Da. ja, det kan vi droppe inn her nå i Du podcasten. fikk Yes. ikke noe plassering. Har du Nei. vært med på det, altså? Ja, vi har ikke Ja, her vi sitter. Til å Det var en begynne. topp 4, og så var det liksom bak det så skulle ingen plasseres. Men er det plasseringer? Ja, du har topp er det 10 eller 15? Jeg Det må skjønner. ikke du De spørre oss om. endrer, nei, de endrer litt fra år til år. Vi er egentlig ganske like. Vi er der. Ja, vi har liksom opplevd det der å havne litt sånn på lista. Da. Men uansett da, så handler det vel ikke så mye om hvor du havna inn på den lista. Du var med. Ja. Det må jo liksom ha vært nok. Du regna kanskje ikke med å vinne, eller? Nei, absolutt ikke. Og du ser nivået på andre, det er skyhøyt. Så Mm. jeg tenkte bare det å være der. Mer enn nok for meg. Der står du fra Trøndelag Yes. på scenen i Israel. Mm. Og ja, nå må vi nesten ta reisen videre, da. Ja, så hvilke dører åpnet seg på en måte ved å være med i Miss Universe? Det var egentlig da de ulike fashion weeks rundt om i verden dukka opp. Milano, Milano, Dubai. Ja. Paris fikk jeg tilbud om, men jeg takka nei pga. skole. Mm. Og i tillegg til Paris Fashion Week i tillegg. Det høres ut som det har jeg tenkt på hvis jeg skulle vært modell. Paris Fashion Week. Ja. Jeg bare tenker på sånn økonomisk å dra rundt på Fashion Week til Fashion Week. Og, hvordan tjener du penger opp i dette her? Vi ser jo på Instagrammen din nå, det er jo lov å si, Ja. at det er jo litt av et liv som deles. Ja, det har vært en del reising i det siste. Det har det. Og det ser liksom, det er litt fine biler og Ja, det er litt fine greier og sånn. Båter og Biler og båter. lærer på. Hvordan, ja? Hvordan finansieres dette? Modellbransjen betaler for hvert show man går. Mm. Og så de betaler en sånn totalpris, kan jeg kalle det. Totalsum, da. Og så dekker du hotell og fly ut ifra det selv. Så jo billigere fly og hotell, jo mer tjener du. Enkelt og Ja, ja. greit. Kan man Så hvis spørre, ja? du tar til takke med en luguber Airbnb, så går du i et større overskudd. Det er sant. Sånn funker det. Mm. Er det det du gjør da? Ja, nå booka ikke jeg Airbnb min selv den gangen her, men hvis jeg hadde gjort det, så hadde ja.
Kan vi spørre hvor mye det snakk om at man får når du med på en sånn type Milano-show? Du, det veldig forskjellig. Men alt fra 5000 til 25 000. Så mye innenfor det. Hvis du gjør noen sånne i løpet av et halvt år, så Så tjener du på er det det. en god inntekt det. Men du studerer i tillegg. Gjør det. Du sa at du allerede hadde en bachelor. Ja. Og så studerer du nå også Master. 2 år. master I i entreprenørskap. entreprenørskap. Ja, for du skal det her. Jeg hører at planen er å lage noe eget etter hvert. Det er det. Du hadde jo en sånn non-profit Ja. klesbutikk, var det det? Smykkebutikk. Smykkebutikk, ja. Ja. Har du fortsatt det? Ja, jeg har det. Men det viste seg jo at jeg hadde jo støtt på samme supplier som et annet veldig, veldig kjent merke i Norge, Ja. som er godt etablert. Så det er jo litt spørsmål da rundt hvem som eier, for de har ikke noen rettigheter på dem, men allikevel, det begynner å bli såpass likt at det blir vanskelig. Og det er akkurat samme supplieren, liksom. Så da blir det litt vanskelig å vite om Så det du og et veldig annet stort brand selger de samme de samme smykkene. smykkene. Mm. Vil du si navnet på det brandet, eller? Her er journalistene, vet du. Her er journalisten. Nei, jeg står over den. Ja. Ja, det er veldig, veldig enkelt å finne ut av selv. Ja, ok. Ja. Det er bra at vi kan overlate noe til podcastlytterne våre også. Ja. Men det er et problem. Mhm. Ja, at det er likt. Ja, det er det. Mm. Så de slida inn i DM-en min på Instagram og sa at hvis ikke du legger det her, så saksøker vi dem. Men Å, ja. Så du står i en liten sånn beef der? ja, det her er jo, det var jo 2021, det Ja. her. Men det ble aldri noe mer ut av det. Så bra. Du tok dem. Nei, at jeg tok jo kontakt med advokat selv, men han sa de har ingen rettigheter på det. Men sånn nå da, som jeg har studert liksom Ja, ja. patentering og alt det her på skolen, så har jeg jo Hey! skjønt at det kan jo bli krasj uansett. Så Du har jo fått den beste skolen da, både med alle disse konkurransene som du har vært med på, all den treninga der, i tillegg til å ta utdanning innenfor entreprenørskap. Du har jo tidenes pakke. Mm. ja, vi For å får se få hvor det det ender her nå. Ja, da. hva er målet da? Målet? Mm. Nå holder vi på å jobbe med en ny startup. Nå er det en ny nettbutikk hvor vi selger slippers. Slipper seg. Yes, den heter Delulu. Delulu slippers. Delulu slippers. Delulu står jo, dere har sikkert sett det på sosiale medier, for delusional. Nei. Den der May all your Delulu come true Lulu. Dere har sikkert sett den Wow. koden. Jo, ja, men altså, den kunne vi ha sett. Ja, den er jo overalt, La. så vi tok navnet Delulu, rett og slett. Kult. Og nå blir det slippers. Det blir slippers. Ja, Men det er det blir- litt sånn som GC Slides, eller? Det blir Vi tenker å legge oss opp mot Uggs-designet, for de er jo dødspopulære akkurat nå. Ja, Så vi har ulike farger. Og ja. Du kan ikke drive og sammenligne med Kanye West sine opplegg. Han er jo ferdig. Slidesene ble veldig populære. Ja, de ble jo det da, før han rota det litt til. Driver du, altså vi skjønner nå, livsstilen nå står i og går i at du skal lage oppstart og kjøre på med hele pakka, og så er det noe reality også. Er det mange oppdrag om dagen? Vi er nødt til å bare gå litt innom et program du akkurat har vært med på. Yes. Og hva er navnet på det, broderen? Good luck, guys. Da reiser du for å delta i reality, dette programmet hvor kjendiser som ikke er så glad i å bli møkkete på fingre, holdt jeg på å si, skal delta i et sånn der strandopplegg i Thailand hvor man blir kastet rundt i diverse oppgaver som ikke dere liker. Jepp. Og du blir da teamet opp med Niklas Løken. Ja, Glassløken. for nå er jeg litt på tynnis, men er det noen sånne kjærestegreier? Nei, det er ikke det. Nei. Nei. Var det noen gang det? Ja. Du, vi fikk Pressen likte å spekulere, i hvert fall. Ja, sant. Nei, altså, hva skal jeg si? Da vi gikk inn i det rommet i Oslo hvor vi skulle spille inn en introen, Ja. så tror jeg vi hadde en ganske god connection fra første sekund, egentlig. Vi har snakket om det begge to vi i ettertida. Så oppholdet mitt ble jo egentlig snudd litt på hodet ganske fort, når plutselig vi skulle være på lag. Jeg tenkte bare, nei, virkelig, på Å, nei. TV. Så jeg fikk jo følelser for fyren, oppi alt. Å, ja. Det er rart da, Det er rart. i den settingen. Jeg vet, og hvert fall når du kjenner den egentlig ikke, dere skal være på team, dere skal bo sammen, og det er bare sånn kastet inn i det, ja. Så, ja. Var det Hva heter det når begge får de samme følelsene? Hva heter det når de begge får samme følelsene? Gjensidig. Var det gjensidig? Vi har snakket om at det var gjensidig, ja. Mm. Så, ja. Ja, men reiste du til Thailand da, med følelser i magen, og så... Ja, altså, det satt jo alt litt på huet da, for min del. Ja, hvordan var det i hytten da?
Med to følelses... Du, når du ikke har dusja på dagsvis, og du bor i en jungel? Nei, absolutt ikke. Ikke veldig mye action der. Så det var ikke noe liv i bungalowen der? Nei, det ble nok ikke det. Jeg hører pressen er veldig glad i å grave i det her, men... Det verste er at jeg vet ikke helt hva jeg graver i nå, fordi her er ikke jeg helt oppe og går. Nei, men du sier jo at det var noen følelser der, da. Men det ble ikke noe forhold når dere kom tilbake til Norge? Nei, det ble ikke det. Vi snakket om det, men altså, for min del, i alle fall som reiser så mye og bor i Trondheim og ikke har muligheten til å flytte, så nei. Hvordan var reality-livet for deg? Og dette var et litt rart reality-program å være med på. Du, det var kaos. Jeg trodde jo det her skulle være et ganske seriøst program. Det var det jo absolutt ikke. Og klippinga i tillegg gjorde jo ikke akkurat det gjorde det ikke bedre. Men det var veldig gøy, egentlig. Og i hvert fall når personligheten til folk begynte å komme fram, og folk er sulten, folk er drittlei. Og så alle fikk jo knekken på ulik dag. Så noen hadde knekken først, og liksom dro ned stemninga litt, og var litt sånn, hater det her, og se meg hjem. Og så Amanda var good, og så snudde det igjen. Noen andre som fikk litt knekken noen dager senere. Så jeg fikk jo knekken etter sånn dag 4-5. Da var jeg sånn, herregud, nå. Så ja, og jeg fikk jo øyebetennelse i tillegg. Ja, det stemmer det. På begge igjen. Så jeg var på sykehuset 3 ganger i løpet av innspillingen. For det var jo ikke noe kødd, den innspillingen der. Det var ekte problemer, og Jenny Huset ble bitt av en skorpion og... De klippa der. Dere visste ikke hva dere takket ja til? Nei, vi gjorde ikke det. Ja, men var det så ille, eller fikk dere mat og sånn bakom kamera og sånn? Har jeg lov å si det her høyt da? Erlend Elias laget jo sorry Erlend, et helvete, hvor han sa at hvis vi ikke får mat nå, så kommer vi til å sulte ihjel. Så alle vi tok av oss myggene og bare tenkte at, ok, greit, la oss bare si at dere må gi oss noe mat. Hvis ikke så stopper vi produksjonen her nå. Dere gikk til streik? Vi gikk til streik, hele gjengen, og alle var med på det. Så jeg vet ikke om det her er sagt før høyt da, men vi fikk mat. Jeg kan ikke huske det. Jo, men måtte dere streike for å få mat? Vi streika for å få mat, ja. Vi gjorde det. Bare sånn raskt, hva er greia med programmet? Altså, dere skal overleve sammen i hver deres hytte, ikke sant? Ja. Par. Og så må dere vinner jo egentlig penger, sånn at dere kan kjøpe mat. Ja. Det er litt sånn som Farmen da, hvor de må klare ukesoppdraget for å kunne dra på marked. Ja, det er det. Sant. Så kommer en sånn tuk-tuk kjørende med litt forskjellige greier som vi kan kjøpe forskjellige for de myntene vi har vunnet i konkurransen da. Men hvis man er generelt dårlig i konkurransen og ikke har noe mynter, så var jo tanken at du ikke skulle ha noe mat heller. Men vi overlevde første dagene uten så veldig mye mat. Da var det meloner, havregryn og sånn der. Det høres jo nesten ikke forsvarlig ut. Nei, det mente casten da. En periode. Ja, de streika jo. Ja, vi gjorde det. Fordi jeg tror folk var forbanna og sulten. Men du levde litt på kjærleiken nå. Jeg levde litt på kjærleiken. Og hvordan gikk det? Det vet vi vel nå? Ja, det vet vi. Ja da. Det var jo, jeg husker ikke hvem som vant en gang. Det var en vinner til slutt. Ja, Katrin Prana og Magnus. Magnus Våler. Jeg skal benke meg ned og se på der, jeg nå. Da har du mange timer foran deg. Ja, men det er bra det. Jeg driver og gjør ferdig Onkelen nå. Det var lange episoder, husker jeg. Jeg følte jo dette her da jeg jobbet i God Kveld Norge. Det var sånn vi ble kjent først. Det var jo min gamle arbeidsgiver Mastiff som har klippet dette. Såpass, ja. Så det er dem du kan takke da. Du må klippe bort alt det dumme jeg har sagt nå. Nei da. Ok, så du reiser tilbake, men du tar med deg han typen ut av denne hytta, og så setter dere på et charter av fly hjem til Norge? Yes, det gjør vi. Første eventyr i Bangkok. Hele gjengen. Etter innspillinga. Det var veldig ble dere en bra sammensveisa gjeng, for det var en gjeng med artige typer her. Ja, vi ble en veldig, veldig fin sammensveisa gjeng. Så det endte med at Riley, meg og Erlend Elias tok tatovering sammen. Edru i Thailand, i Bangkok. Det må du vise inn i kameraet her. Hva står det der? Det er et forsøk på en smiley. Det ser mer ut som en sånn stikkontakt. Få se. Ja. Ja, nei, det er ikke den beste tatovøren, kanskje? Nei, og han solgte inn I'm the best tattooer in the whole Bangkok. Kan du gi oss historien? Hvordan var det skjedde? Var det på fylla, liksom? Vi var helt edru, alle 3. Så vi satt ute på et utested, så sier Erlend Elias at skal vi ikke bare tatt en tatovering for det her sammen da, vi 3? Ja. Riley, du og meg, liksom. Bare, jo. Og Riley hadde jo ingen tatoveringer fra før, og Erlend Elias er jeg litt usikker på om han hadde noe fra før. Så... ja, det endte med at vi tok den. Ja, men rett inn på en sånn minne for livet. Plass på gata, liksom?
Ja, altså Erlend Elias kommer jo i kontakt med alle da, så vi satt jo på den der baren der da, og så foreslår han at vi skulle sette oss med noen folk da. Og så sitter han jo og snakker om dere, ja, kanskje vi skal ha en tatovering, så spør han, vet ikke du han har tatoverer? Og han bare, jo, jeg tatoverer, den beste tatoveren du finner i hele området her, liksom. Og vi biter jo rett på, og bare, yes, da drar vi. Så vi hopper inn i en bil og bare kjører til tatoveringsstudio, og alle var sånn, shit, hva vi hjelper med nå? Og så tok vi tattis. Jo, men så det bra ut da? Dette hadde jeg ikke tørt. Du skjønner jo hvordan utgangspunktet kanskje også var da, når den er så jævlig nå, 1 år senere. Ja. Ja, bra story da. Det Veldig er bra ikke story. verste stedet å ha en liten tatovering. Nei, altså, Erlend ville jo ha den her, Ja, ikke sant. oppå håndflata. Ja, det var bra at du droppa. Men vi tok den her, alle 3. Ok, så jeg hører at dere er en gjeng som møtes nå for å ha det litt artig fortsatt. Jep. Ja, men tøft. Nå er vi egentlig i nåtiden. Ja, Broderen, vi har kommet oss fram, altså. det har vi. Det har vært litt av en reise. Det har det. Og vi har lært mye på veien. Ja, hva er det du tar med deg? Hva heter det der båndet som man tar over seg? Det har noe med Sarpsborg, tror jeg. Sars. Nice, det var fint, Sarpsborg. Ja, for Ja, det- det heter Sars. Ja, det kommer jeg til å huske det. Jeg knagget Sars. på Sarpsborg i sted. Og aftenkjole, det er det samme som ballkjole. Yes. Mhm. Ja. Ja. Og da jeg var på din alder, slet jeg 3 par sko på en aften. Ja, dansesko. Nå, reisen videre. Helt sånn, nå så skal du til Amerika. Nå skal jeg en tur til Amerika, feire Halloween i Dallas i Texas. Det er første plan. Hva skal du kle deg ut som da? Du, det gikk litt fort når jeg skulle pakke, så jeg bare slengte noe opp i kofferten. Så jeg lurer faktisk om det blir å kle seg ut som en kanin. Ja, Og så slengte jeg med noe sånn kunstig blod som jeg har hatt siste 4 en bunny. årene. Det er en bunny. Ja, men det blir Killer Bunny. Killa bunny. Ja da, det skal alltid være sånn. Ok, så du skal være Killer Bunny på Halloween, og så reise litt rundt i USA og sånn, og så tilbake til Norge og Yes. fortsette. Fullføre bacheloren. Nei, masteren. Fullfør masteren. Ja, men så tøft. Skal vi bare ta og si tusen takk for at du stakk snuta innom her, da. Brødrene Arnesen og hele pakka. Ja, takk, og god tur til Statene. Tusen takk for det, og tusen takk for at jeg fikk komme. Det var Kjempekoselig. veldig hyggelig. Brødrene, der kommer han. Brødrene Arnesen. Brødrene Arnesen. Kom igjen, broderen! Brødrene Arnesen.